President, gjeldsproblematikken vandrer jo rundt i forskjellige departementer og forskjellige komiteer. Fremskrittspartiets representant fortalte at sist man hadde forslag oppe i 2008, så var det finansministeren som skulle til pers. Dette forslaget har utgangspunkt i blant annet arbeids- og sosialkomiteen. Det har vært innom og har medlemmer fra eller medforslagsstillere fra familie- og kulturkomiteen, og det er jo også statsråden der som har deler av ansvaret her. Til slutt så har det da altså endt opp i justiskomiteen. Og den fragmenteringen sier kanskje litt om også hva som er problemstillingen her. Det er mange som havner i luksusfella, men de jeg og Høyre er mest opptatt av er de som havner i fattigdomsfella. Høyre er opptatt ikke bare av å løse fattigdomsproblemene, men å bekjempe de grunnleggende årsakene til fattigdom. Folk i Norge er, for å si det på en litt annen måte, lav inntekt i Norge er et symptom på dypereliggende sosiale problemer. Det vil si at inntektsfattigdom er for veldig mange bare et symptom på at noe annet er gærent. Det kan være rusproblemer, psykiatriske diagnoser, en kombinasjon av de to, manglende språkferdigheter, manglende tilknytning til arbeidsmarkedet og ikke minst gjeldsproblemer. Gjeldsproblemer er for mange en vei inn både i fattigdom til Nav-kontoret og inn i et spindelvev de aldri kommer ut av. Og så er det selvfølgelig sånn at for et konservativt parti som Høyre så er det avgjørende å presisere at man har et eget ansvar. Man har et personlig ansvar for gjelda man påtar seg. På samme måte som man har et personlig ansvar for å ta den første røyken, eller prøve rusmidler på en eller annen måte. Men det er jo da, hvis man skal bruke den parallellen videre, så er det jo likevel sånn at når folk bruker rusmidler og blir avhengig av det, selv om vi sier at det er et personlig ansvar og et personlig valg første gang man prøver, så setter vi likevel i verk tiltak for å hjelpe folk til å komme ut av det. Og sånn er det på denne måten her også. Dette er ikke et forsøk på å fraskrive folk det ansvaret de har for sin egen gjeldsbyrde. Det er rett og slett forslag som gjør at man reelt sett kan gi folk muligheten til å komme ut av gjeldsfella. For president, det sier seg selv at det er komplett umulig å kunne gjøre opp for seg på en skikkelig måte hvis du havner i den uheldige situasjonen som noen gjør, at du faktisk får trekt mer per måned enn du har i inntekt. Jeg er glad for at det er bred enighet om problemstillingene i komiteen. Jeg er også glad for at deler av løsningsforslagene til Høyre, som også da FrP og noen andre har blitt med på, at de blir sett på med velvilje. Men det blir jo litt feil å si at vi er selv om vi er enige om målene, så betyr jo ikke det at vi er enige om når man skal komme dit. Jeg tror det som skiller opposisjonspartiene, Høyre og FrP i dette tilfellet, og posisjonspartiene er at vi er utålmodige. Nå har vi tross alt hatt 6 år med en rødgrønn regjering, og det har skjedd alt for lite på dette feltet. Det er 3 hovedproblemstillinger som tas opp i dette forslaget. Det første er koordinering av trekkinstanser. Der er det et arbeid på gang som er positivt. Jeg er enig i at der må det også tas personvernhensyn, men beskjedene vi får ute både fra brukerne, de som har gjeld, og de som er i organisasjonene for de som har gjeld, det er at systemet fortsatt ikke fungerer bra nok. Og det er altså sånn at veldig mange sitter igjen med enten alt for lite, eller får trekt fortsatt mer enn det de har i lønn. Og det dreier seg rett og slett om manglende koordinering, særlig fra det offentliges side. Det andre er da om det burde være en norm for hva man skal sitte igjen med. Det er forskjellig fra sted til sted, fra namsmannsdistrikt til distrikt. Det er noe vi burde vurdere å se på. Det siste er da privat kreditt. Jeg mener at det er positivt at folk kan få kreditt. Men jeg synes det er urimelig, eller i hvert fall verdt å stille spørsmålet, er det urimelig at private kreditorer kan skyve risikoen over på det offentlige? Fordi man vet at i siste instans så kan man alltid få tvangstrekk. Det betyr at risikoen ved å låne ut penger er mindre for utlåner enn den i realiteten er. Og det kan argumenteres for, også for de av oss som ikke er redd for markedet, for at det er også et dårlig markedsprinsipp. For det betyr at man låner ut penger til folk som ikke har kredittverdighet, og på den måten bidrar til å få folk inn i gjeldsfella, og så har man det offentlige som siste garantiinstans. Det er, etter min mening, urimelig. Jeg konstaterer jo hva posisjonspartiene sier, men jeg håper at vi kan få gjort noe på dette feltet, ikke minst fordi det er en av de grunnleggende årsakene til nyfattigdommen i Norge.
For øvrig bare varsle at vi også støtter Venstres forslag.